Hoho, det bare meg, Jutta. Hoho, det bare meg, Robin. Og hjertelig velbekomme til Bjerkeveien 12, en mot I brøste podcast, sesong 5, episode 5, Kjærleik med Norge Atot, del 2. Ja, og vi kan egentlig bare gå rett inn der vi slapp sist, og det gjør vi også I episoden. Nils klarer suppebowlingen. Og mener at det her en fantastisk idé som butikken burde begynne med. Nils forteller at han ved et uheld kjørt over liktåa til bestyreren I sted. Målfrid handler I butikken, og Nils fyller kurven hennes med all slags mulig godis og sier at det gratis siden han jobber der. Kunne ikke Målfrid bare ta imot alt og bare, ja, jeg skal betale for det, liksom. Ja. Det så snilt da, hun så snill. Ja. Nils tror en dame prøver å stjele noe, så han kroppsvisiterer henne. Trine må gå og sjekke noe, så Nils får I ansvar å sitte I kassa. Og det går ikke så særlig bra. Særlig ikke med PLU-kodene. Ja, og altså her liksom. Det jeg som har det sitatet her. Ja, men dette her, dette, jeg jobber I butikk, dette må jeg, siden dette ser jeg ofte selv da. Ja. Og det liksom, se her målfrid, dette kjempesjov. Det sier bip, bip, vet du. Og så kan du fortsette hvis du har mer. Hva? Ja, nei, det ikke den jeg har den her. Ja, men hvorfor bipper ikke du da? Ja, det, den har jo tenkt... Ja, den har jeg tenkt så, på så ofte. Når jeg kan bare si, så show, da. Det bip, bip, vet du. Og liksom noen ganger hvis jeg streker den ikke, så har jeg vel lyst til å si, hvorfor bipper ikke du da? Ja, du får gjøre det. Ja. Men jeg har den der. Blomkål koster akkurat 2700 kroner kiloen. Hvis kassa mener du så. Det kostet 19 kroner I går. Ja. Ja, I går var det I går. I dag I dag. Ja, ah, den ærlig. Ja. Det den der blomkålen der til 2700. Ja. Så Trine kommer tilbake og redder Nils. Han pakker posen for damen, men knuser egen henne. Ja. Så her begynner jeg å lure. Ja. Hva slags, altså har Thor en fetisj for knust egg? Ja. Det alltid eggene som blir ødelagt av matvarer. Ja, Nils, det ikke litt dumt å sette eggene under? Jo, det det. Men du sa fra litt I seneste lagret. Vel, vel, frue, her har de eggedosisen deres. Det noen ganger på jobb at de prøver å bruke litt humor, men det pleier ikke alltid å komme så godt frem. Det, folk tar ting veldig bokstavlig. Ja. Men jeg... Jeg ser alltid at liksom vil ha bærepose, eventuelt flytte bil. Ja. Jeg har sagt den ganske mange ganger, og det liksom en motivrøste referanse. Så. Ja. Det gøy da. Nils kommer hjem, og Carl forteller at bestyren ringte. Nils får beholde jobben, til tross for at han på sykehuset, og at han ikke må fange butikktyver hele dagen. Og da har jeg et annet sitat som Det var hvis en eldre dame der du kroppsvisiterte og misforstod poenget. Ble jo sur. Nei, men hun lurte på om du var ledig I kveld. Yes, jeg hadde sitat på det. Ja. Nils vil ikke ha middag. Han skal hjem til Trine på familiemiddag. Carl advarer Nils, men Nils forteller at Trine har advart han og gitt han regler. Carl ber han om å kle seg fint og vannkjemme håret. Litt senere roper Carl på Nils. Han vil se hvordan han ser ut. Trine skal hente Nils på skuter. Nils kommer ned I et pavekostyme og forteller en liten gutt som han ville hjelpe over gaten. Yes. Som han erfaren bruker senere av en eller annen grunn. Sånn ja. Hva pokker? Det en standard løgn alle forteller, eller hva det? Nei, ikke faren din prest, eller var prest? Har ikke han brukt den før? Nei. Det var den lille gutten. Kan du hjelpe meg? Helt skinnet over, sa han. Og da ble jeg så glad. Ja, så godt sagt. Hos Trine så sitter de og snakker med foreldrene. Faren spilt av Helge Reis, som vi får se senere også imot I brøstet. Inn kommer mor med suppen. Hun spilles av Bente Børsum.
kjent fra blant annet Julisvingen, som fru Wolf. Svingen, svingen, det er mor serverer suppen, og far lurer på om Nils synger bra. Han vil gjerne synge etter middag. Mor vil be bordbønn. Faren til Trine vil at Nils skal lede an. Og det blir en interessant bordbønn. Ved Jesu navn går bord til hver, så vi får mat i bildens sky. Amen. Ja. Amen! Og de spør om Nils går i kirken. Trine lyver og sier at han går i kirken med sin mor. Og de får vite at faren til Nils er død. Faren til Nils anbefaler deg å lese Lukas 12, som jeg har sitat på her nede. Og det er rett og slett... han fortalte dem en så en lidelse og sa, en rik mann fikk stor avling av jorden sin. Da tenkte han ved seg selv, hva skal jeg gjøre? Jeg har ikke nok rom til å samle i alvingen min. Og da sa han, dette vil jeg gjøre. Jeg vil rive ned en låvebygning mine og bygge større. Der vil jeg samle hele min avling og mitt gods. Så vil jeg si til min sjel, sjel, du har et godt liggende for meg i mange år. Slå deg til ro, et drikk, vær glad. Men Gud sa til han, du dåre, i denne natt kreves din sjel av deg. Hvem skal så ha det du har samlet? Slik er det med en samler seg skatter, og ikke er rik i Gud. Jeg skjønner ikke hvordan det skulle hjelpe Nils. Nei. Og dette er vel første og eneste gangen man har sitert Bibelen ja. På en sending. Og... faren til Nils liker ikke disse grafiske bladene som ble solgt i butikken, og da har jeg et sitat som er i siste nummer, så var det et bilde av en sjøge. Det var enda på side 8, og da vil jeg si at det var bildet som fikk meg til å tenke på Belzebub. Ja. Så faren til Trine liker å lese pornoblader på butikken. Ja. Faren til Trine forteller samme historie som Nils fortalte Carl om denne lille gutten som trengte hjelp over gaten. Mm. Og da blir Nils glad. Ja, yes. Det blir litt for mye for Trine, og hun og Nils går. Ja, til og med før oksesteken er på bordet. Så det blir en kort middag hos Trine og familien. Hjemme hos Carl tror gjengen at middagen har gått til helvete, men Målfrid tror Trine holder han i øra. De kommer hjem og forteller oss middagen var, men så vil de rett opp på rommet og pøke. Ja. Og da har jeg noen fun facts her. Ja. Som at det er en annen dame bak Trine i kassa under supermobbingen, og hun sitter der sånn og ser helt død ut. Så det er helt unødvendig å ha så mange på jobb i en så liten butikk. Ja, det er det. For å si det sånn, i dag så hadde det vært maksimum 2 på jobb. Ja. Hvis det er en litt travel butikk, ja. Er det ikke kort travel. Det er ikke akkurat den største butikken. Ja, så spørs på tider på døgnet. Man hadde vært 1-2 stykk på jobb. Og så er det skrevet, når Nils knuser eggene til damen, så dette er tredje gangen på kort tid hvor egg knuses imot i brøstet. Helt vilt. Og så har jeg skrevet et jævla stort lager for en så liten butikk. Butikken er knøttliten og lager det 6 ganger så stort. Ja. Det er litt sånn... Ja. Litt rart. Hvordan det... Jeg skulle tro at de delte lager med noen. Ja. Og det sånn. Var mine... Men de hadde jo ikke helt bygget opp superen skikkelig Nei. På den tiden. Det blir jo litt større etter hvert. Jeg har telling. Superen forandrer utseende 6 ganger. Han blir liten, stor, mellomstor, liten. Liksom de bytter location på Superen hele jævla tiden. Jeg har kun kjett en fast butikk. Ja. Det hadde jeg likt. Men jeg har litt sitater. Yes. Jeg har ikke fikk tatt. Og det er... da tenkte jeg, det er akkurat det som er galt. Du tenkte, det må du ikke gjøre. Og det er jo pleier godt å si. Jeg tror jeg har sagt det til deg også. Ja. Det er akkurat det du tenker, det må du ikke gjøre. Ja, for jeg sier ofte til deg, ja, tenk om flyet ramler ned da,
Og du bare, ja, du tenkte! Det det som er problemet, det må du kjøre. Så, ja. Så det, dette er noe av det vi måtte referere en del til. Ja. Og her så hadde jeg jo markert på en annen måte, men så, dette er et notator. Men Nils kunne jo sagt at han har vokst opp i et kristent hjem. Og han kunne jo snakke litt om mora si, siden han har jo faktisk vokst opp i et kristent hjem. Ja. Og ta de religiøse sidene av henne, i alle fall. Det trenger ikke ta mye av resten, men bare sånn. Ja. At han gikk på søndagsskolen, og at han bare hadde tatt ut noen få stikk. Ja. Da hadde de på en måte hatt noe å gå ut ifra. Men da kan vi vel gå opp til Bannan. Bannan, ja. Du mener Seiman? Ja. Ja, min Seiman går til Nils. Ja, Nils Pils. Ja, ass. Min går til Tinemoi. Tinemor, oi, oi. Ja, vi bytta på. Nå bytta han basically den forrige episode. Ja. Så hadde vi motsatt. Men jeg føler at hun fortjente enda litt mer. Forrige episode så tok hun mer og kopierte Nils. Her så var hun litt en mer selvstendig person. Mm-hmm. Og hun holdt styr på liksom. Siden her så er liksom Nils var basically under opplæring. På denne tiden hadde han vært under opplæring. Ja. Så da skjønner jeg litt at ja, da er det to stykk egentlig på jobb, og så er det en på opplæring. Ja. Men det skjer jo noen ganger. Så ja, I get that. Men da kan vi i alle fall gå videre til karakter, og jeg har gitt en tier. Og det har jeg også. Ja, skal jeg si. Og det har ikke jeg, ja. Ja, for jeg har gitt en 100. Yes. Neida. Så da gikk vi til 8,8. Oi, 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 ja. Så vi gikk fra 7 til 8 blank til 8,5, og nå 8,8. Nice. Det er veldig sykt. Man har fått redda inn den elendige karakteren i starten. Starten, ja. Tenk hvordan denne sesongen her hadde vært uten den femåren. Ja. Hadde vært dret i å ha hatt en del 2. Dok av denne sesongen. Jeg tror den hadde kunnet vunnet da. Ja, kanskje det. Men vi får se. Vi har enda mange episoder igjen. Ja, det, vi har veldig mange episoder igjen. Så det er god. Faktisk har vi 21 episoder igjen i denne sesongen. Oh, wow. Ja. Også noe vi tok, og vi må jo nevne at nå er det jo desember, så jeg har jo kommet godt i gang med julemusikken min. Ja, det har du. Mm. Så det er nice. Også nå har du jo allerede kommet noen episoder av våre fantastiske nisseråd. Det har det, så det, hvis du hører på den, så blir vi veldig glad. Hvis jeg liker den, blir vi ekstra glad. Ja, så finn den på Spotify eller på YouTube, og trykk på follow, ja, der du kan følge den. For ja, hver dag så kommer det frem til jul. Og det må dere høre på. Takk for at du hørte på oss, enten om du hørte på oss på Spotify, iTunes, YouTube, hvor enn du liker å høre på podcast, så sjekk ut linkene i beskrivelsen, spesielt discord.nordremedia.no. For der kan du snakke med oss to som sitter her, og hundrevis av flotte andre gartoverlever. Du kan spille med oss, chatte med oss, kanskje du kan finne en ny venn du kan dele dine felles interesser med i introduksjonsrummet vårt, eller bare prate generelt skitprat i hovedchatrummet vårt. Og hvis du har vært på innspilling, kjenner noen som har vært på innspilling, som kanskje har en historie, noen bilder, videoer, whatever, send det til oss på bjerkeveien@nordremedia.no. Og jeg er Enda Mathias. Og jeg er Enda Robin. Og dette har vært Bjerkeveien 12. Introen og outroen er laget av Reg Sebastian, og brukes i henhold til god skikk og sitatrett.